Ja, så var det løsningene på de her oppgavene, om brøkte småltall og prosent. Først skal vi gjøre om de brøkene her til desimaltall, 3 sjuedeler. Har du kalkulator, så er det fint. Hvis ikke, så må du dele sånn som står her da. Nå tar jeg bare ut på kalkulatoren. 3 delt på 7 er lik 0,428574. Og da skriver jeg tilnærmet lik. Så her bruker jeg da bare 3 desimaler. Du kan godt bruke flere hvis du vil, eller færre. 4,2. Og så må vi runde av den siste til 9. Fordi at vi har 4,2,8,5. Og skal du runde av til 3 desimaler, så er vi på den 4. desimalen. Og den, hvis den er 5 eller større, så må den her bli 1 høyere. Så vi får 0,429 på den første. Så er det da 4 elvedeler på B. 4 delt på 11 er lik 0,363636. Og vi runder den også av til 3 desimaler. 0,364 blir det her. Så er det til slutt 2 åttedeler. Bruk kalkulatoren igjen. 2 delt på 8 er lik 0,25. Den gikk jo opp med en gang. Skal vi gjøre det her om til prosent, og da var det bare å gange hvert av de her tallene her oppe med 100, eller flytte kommaet to plasser mot høyre. Ja, vi gjør bare det da. 42,9% på den. På den 36,4%. Og på den siste 25%. Det var oppgaven med gjør om fra brøk til desimaltall og prosent. Så er det da oppgaven der du gjør om til, fra desimaltall til en brøk. Ja, her skal det være 100 som er nevneren, så vi får 38 hundredeler. Her får vi 255, og så skal det være et tall med 1, 2, 3 nuller bak, 255 tusendeler. Og her får vi likedan 125 tusendeler. Alle de her kan forkortes. 38 kan forkortes med 2. Vi kan dele både teller og nevner på 2, og så får vi da 19 femtedeler. Denne kan i hvert fall forkortes med 5, så hvis vi får da, tar da 255 delt på 5, da får vi 51. Skriv at vi forkorter med 5 her. Så er det da 1000. Delt på 5 er lik 200. 51 200 deler. Og 125 kan også forkortes med 5, på samme måte som 1000 kan det. Så hvis det er 125 delt på 5, så får vi 25. Og så er det 1000 delt på 5, det fikk vi 200. Begge de to kan fortsatt forkortes med 5. 25 delt på 5, det vet vi, det blir 5. Og så har vi 200 delt på 5. Det er lik 40. Og de her kan faktisk også forkortes med 5. Nå ble det litt trangt her, men jeg skal likevel gjøre det. Hvis jeg deler den på 5, så får jeg 1. Og 40 delt på 5 er 8. Så 0,125, det er det samme som en åttedel. Det var da løsningen på de oppgavene. Om å gjøre om fra brøk til desimaltall og prosent, og fra desimaltall til brøk. Okay.